Velkommen til denne aller første sendingen fra God morgen Norge-redaksjonen. Jeg heter Ivar Sten Jonsen. Klokken 6:58, og det 24. mandag 24. oktober i dag. Det det, og jeg heter Kjersti Bakke, og vi skal være på plass i ruta di hver morgen fra mandag til fredag, helt fram til klokka 9. 2,5 timer altså med aktuelle gjester, med nyheter, med værmelding, med middagstips, med aktuelle gjester som jeg sa, og i det hele tatt det veldig mye. Ja, og en av de aktuelle gjestene i dag, det Terje Rød Larsen, som visegeneralsekretær i FN. Han kommer inn på satellitt fra Jerusalem, han har cirka 10 minutter, hvis lykken står oss bi. Vi krysser alle fingre vi har ved. Og så skal vi ikke glemme at det var cupfinale på Ullevål i går, og vi har to skikkelig fotballentusiaster i studio. Og så kommer Mot i brøstet-gjengen på besøk til oss i dag, og vi skal se tabbevideoen deres, og det gleder jeg meg til også. Det gjør jeg, og de skal fortelle litt om sine frokostvaner. Dette noe av det som kommer på God morgen Norge i dag. Vi skal ta med litt om været vi først, og det bare det å si at Sør-Norge, det dårlig vær. Det overskyet, regnbyger. Det det. På Vestlandet og nordpå det kuling, og nordpå det sludd og regn. Og i det hele tatt så ikke været noe å rope hipp hurra for. Nei, det ikke det. Men vi i hvert fall i gang med sendingen vår, endelig, og det vi veldig glad for. Nå skal vi ha nyheter fra Bergen.